Tusen takk, president. Høyre er faktisk enig med Senterpartiet at regjeringen bruker for lite penger på vei, midtdelere, president. Og derfor kommer Høyre også i årets budsjett til å komme med en milliardøkning både på veibygging, vedlikehold og flere midtdelere. Statsministeren kunne sluppet dette veiopprøret som nå kommer internt i regjeringen fra Senterpartiet, om han hadde holdt seg til intensjonene i handlingsregelen som han skryter av. For den sier at oljepengene først og fremst skal brukes til vekstfremmende tiltak, som utdanning, som forskning, som samferdsel og skattelette. Det har i praksis kun skjedd i Høyres alternative statsbudsjetter, president. Regjeringen klarer heller ikke i 2012 å oppfølge egen nasjonale transportplan. Og ville statsministeren unngått denne debatten om oljepengebruk som i dag har oppstått i regjeringen, dersom han hadde sluppet til nye finansieringsformer for vei, nye alternative eierskapsformer for samferdselsetatene, og holdt seg til handlingsregelens intensjon om mer penger til vei? Statsminister Stoltenberg. Vi følger handlingsregelen av hensyn til norsk økonomi, av hensyn til norske arbeidsplasser, ikke minst private konkurranseutsatte arbeidsplasser. Handlingsregelen gjør det mulig å bruke mye oljepenger, og vi bruker mye oljepenger, men ikke for mye. Vi er ansvarlige. Det andre er at det er den totale pengebruken som er det avgjørende for norsk økonomi. Og den blir ikke noe mindre av at vi prøver å skjule noen av pengene gjennom andre måter å utgiftsføre dem på. Det er den totale pengebruken og den som avgjør, og da bør den stå på budsjettet, slik at vi får best mulig oversikt og gjør reelle politiske valg. For det tredje så vil jeg si at det er alltid rart å høre Høyre klage over at regjeringen bruker for lite penger på vei. Den forrige regjeringen la fram en veldig slapp veiplan og greide ikke å nå målene. Nådde ikke sine egne mål i transportplanen. Den nye regjeringen la fram veldig ambisiøse mål. Dere sa vi ikke ville greie dem, men vi har nådd dem. Så dere la lista lavt og rev. Vi la lista høyt og hoppet over. Og da skal dere i hvert fall være litt ydmyke i kritikken av oss når vi svinger oss over fine veiløfter. Så er det slik at vi skal legge fram en ny nasjonal transportplan, og jeg vil ikke overraskes over at det kommer enda mer penger der.